uke, som dere sikker opp at med dere. Og jeg skulle egentlig poste video på torsdag, som er min faste dag, men jeg var syk, noe som jeg fortsatt er, så jeg må poste i dag. Det går helt sikkert greit for dere, regner jeg med. Og så vil jeg bare si unnskyld for hvordan jeg ser ut. Som sagt, jeg er syk, så jeg har ikke på sminke. Pluss alt, jeg har liksom... Du vet, du ser helt forferdelig ut når du er syk, så... Men ja, jeg skal da reagere til noen videoer som Elise sendte meg, så jeg er utrolig spent på å se hva det er. Så da kan vi jo egentlig bare starte. Den her heter Waffles the Terrible. Ok, det er av en katt, så la oss se hva det her er. Å nei, ikke sønne å hoppe nå. Så enda en kattevideo tyder på at Elise er veldig glad i kattevideo her, men ok. Funniest top 5 cats suicide. Oh my god! Bakker du? Så det var egentlig ukens video. Jeg vet den ble ganske kjedelig, men jeg er syk, så jeg har virkelig ikke energi til å filme inn noe mer og gjøre noe mye mer, egentlig. Men i hvert fall neste uke har vi hashtag AskGlitterGirls, og da vil jeg gjerne at dere skal stille spørsmål til meg og de andre jentene. Så hvis det er noe dere lurer på, så kan dere skrive det i kommentarfeltet under, og dere må huske å skrive hvem det er til. Gjerne om det bare er til meg, eller om det er til alle jentene. Og så hvis du ikke har YouTube-bruker, så kan du spørre oss på Instagram. Så hvis det er noe som heter Absolutt alle jentene, så kan du skrive det på vår Instagram, som er GlitterGirlsCollab. Eller hvis det er noe bare til meg, så kan du skrive det på min.